Men kjent når vi er tilbake, og før vi starter vakta, så må vi selvfølgelig ta og starte hele greia med en Noco Ramonade. Det er seriøst den beste smaken som finnes akkurat nå. Da kjører jeg på, åpner jeg badboyen her. Digg! Wow! Hva er det som skjer da? Jeg har jo ikke kjørt ut igjen, jeg har jo så vidt startet. Her er politistasjonen, og der parker der biler. Og her skjer en ulykke. Hva er det som skjer? Hva så du, kompis? Alright, du mener at du brukte det? Damn, boy, he's sick! Lov tok med våpen. Ikke gyldig forsikring på bula si. Det er dumt. Det er veldig, veldig dumt. Skal vi se her nå, er det da din bil, eller? Ladies and gentlemen, we got him. Så for det første da, så får du i alle fall en bot her nå, for at du har ikke gyldig forsikring på bila i. Annet skal sjekke om, skal se om har du drukket litt voksenbrus, eller? Med dere sylfrekke ved siden her, så kan jeg følge mulig at du har drukket noen voksenbrus. Det har du ikke gjort, nei. Du har ikke drukket voksenbrus, det nekter jeg dro på. Så ser vi også til å gi deg en liten bot her nå, for at du ikke bruker blinklys. Og en ting i alle fall jeg kan ta oss og si, det her er en pickup, det her er en Ford. Og vet du hva? De inkluderer blinklys. Det er blinklys inkluderer på denne bilen her. Tror vel jeg? Slik ikke, jeg er jo knallhard da. Og siden at du faktisk kjørte på noen, så vil jeg egentlig ta og sette håndjern, men vet du hva? Det går ikke. Ok, smokey! Ok, det som er greia, folkens. Oppgaven vår i dag, det er at vi skal ta og så arrestere og transportere kriminalet. Det er det som er vår oppgave, det er det som er vår skift i dag. Så da er første oppdrag inn. Kjører jeg på. Sett opp klampene i bånd. Ja da, jeg tar det. Kom hit da, frøken her. Vent hver dag du får dere den nydelige politieskorten her. Rett til cella. Where you belong, you fucking b***. Så siden skiftet vår skal gå på 10, så må vi selvfølgelig ta oss og kjøre på. Det er viktig å få dem her bak oss og slå her. Rett til venstre, frøken. Rett til venstre. Og rett inn på cella. Wow! Hva som har skjedd her nå? Igjen? I alle dager. Det er jo livsfarlig at jeg drar tilbake. Skal vi kjøre nå, før vi tar... Oi, ikke våpen. Det er ikke det gærne. Skjønner at du frister dem, men... Nå er jeg som bruker for. Beklager, det er min feil. Beklager, det er dårlig plastikk, ass. Fy flate, det er dårlig. Det er jævlig... Dårlig thieves? Oi, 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 oi. What? Hva som skjer nå? Hva er det her for noe? Dette er jo... Hva slags byer her? Stopp av en forbannet potet. Nei, jeg skyter. Drit jeg. Det er skyt først, og så tenker jeg det på. For jeg forbannet romboka. Kom igjen da, gi meg den. Handcuffing, crime scene, water thief. Ja, tror jeg måten å få tak i penger på å stjæle. Forbannet potet. Så det som er så fint er nå, at nå kan jeg ta med til politistasjonen med eneste gang. Altså, det går tjukke høve i tua som tar og stjæler en lommebok rett foran politistasjonen da. Men ja, du skal ha den lommeboka. Nei, det går ikke å plukke opp lommeboka. Fikk jeg den? Ja, ja. Fy da, 130 i alle fall. Jeg var jo helt vild, da. Jo, hvor ble det den kisten som var her, da? Stakket av, eller? Hva som skjedde her nå? Hva som skjedde? Her er jeg borte i ett minutt. Jeg vet ikke hva, jeg må komme her bort, ass. Jeg må... Prøv å begynne her. Denne her er... Altså, jeg kunne ikke. Begynne her er med gærne høve. Altså, jeg trodde jeg var gærne høve, men denne her er jo på... Denne her er jo next level, eller? Åh, hva igjen med folk i byen her, da? Røyklegge hele byen her. Åh, fy flate, køddåret. Må bare stoppe her, kisten her. Dude. Rygg. Ikke inn i folk, ikke inn i folk, ikke inn i folk, ikke inn i folk. Nå liker dere å bli eksplodert her. Og det sier jeg nå. For en elendig. Hva som har skjedd her nå da? Det der hørte jeg også. Bro. Hva som skjer med byen her egentlig? Folk kan ikke kjøre bil. Du kommer jo etter meg ut skya av bilen her. Men i alle fall, jeg skal ta oss igjen en saftig bot. Nei, ikke for broken, men for en... smoking tailpipe. Hallo, det er for en egen sikkerhet. Altså, om det sekker du, så kan biler seriøst gå opp i eksplosjon. Men hva er det som skjer her nå da? Oh, Jesus Christ, jeg bare... Du gærne høve. Ja, må dere gå over veien, eller? Holy shit, biler her jo seriøst smadret. Du rekker ikke middag for å si det sånn. Ok, frøken. Skal vi se her nå da? Hva som har skjedd her? Hva som skjer? I'm still recovering from my crash. My mind is blank. Altså, hva slags kult er du er fra? Hvem er du jobber for, hæ? Hvem jobber du for? Si det til meg. Hvem jobber du for? Men ID-en din, derimot. Den har du på dato.
Vi har en B62. Ok, skal vi ta og si deg en liten softeybot her nå for en expire? Nei, ja. Kan ta og si deg bare en verbal warning her. Bare litt tesnakk. Litt kjeft. Snakk med deg, da. Olemart. Pickup, Shuffling, Robbly, Selling the Codex. Åja, det bet meg en liten bråkmakler der. Har du drukket voksenbrus, da? Det har du... Ja, du har drukket voksenbrus for en liten stund, ser du det? Det er sexpressive fleeing. Hva som skjer nå, da? Skal bare skyte deg. Nei, jeg kan ikke skyte deg, Åh, det er både tiff, ja. Hey, yo, what the fuck? Steik høy rask. Better meg hvis det er en bolt, jo. Steik høy dritrask, jo. Kom tilbake, ja. Kom igjen nå. Spring. Kom igjen, da. Ingebrigtsen kjente ble jævlig skuffet over det. Der vet du. Nydelig. Stop, I wanna shoot you, det sier jeg at det er på. Tullball, ass. Handcuffing. Crime scene. Wallet-thieved. Ok, nå tror jeg kanskje jeg vet hvordan jeg får tak i lommeboka. Du er jo sikkert i hjemten. Vi vet du. Da må jeg ta hansen her. Search. Frisk. Oh shit, not good. Nå skal vi se her da. Stonewallet. Der har vi, vet du. Nydelig. Så da får jeg ta oss og ringe etter backup, og så får jeg bare ta oss og vente på kompisen vår. Så siden at jeg ikke har bilene i retten, så må jeg ta oss og ringe etter forstrekninga. Etter backup. Og så kommer jeg tilbake her, og da har alt forsvunnet. Ja, da har alt forsvunnet. Kjører jeg går i hvert fall, det ser jeg nå. Kjører jeg nå virkelig går jeg. Men da får vi fått oss dra tilbake til politistasjon. Eller en eller annen politistasjon som i alle fall er i nærheten. Og klarer jeg å kjøre inn her nå, uten at det skal skje et eller annet. Skal vi se om jeg har bare et ekstra øye med dere av trafikken her, ass. Kjør litt fort den der gisen her, egentlig. Ja, men i hvert fall, skiftet mitt er over. Noen andre får ta seg av dere her. Jeg avslutter skiftet mitt akkurat der. Så da takker jeg betjent Norovin for seg. Altså, tusen takk for å se videoen. Ta oss legge en kommentar under i kommentarfeltet om du ønsker flere videoer av dere spiller her, for jeg digger jeg synes det er jævlig fett. Liker du om du selv har gjort det, så takk skal vi starte igjen med en ny video. Ok, ha det godt.